Nordsæter skole består av et bygg fra 1960-tallet og et nybygg fra 2014. Og det var jo da spesielt det gamle bygget fra 60-tallet som vi så at det må løfte seg for å bli et velfungerende skolebygg. Og det har vi gjort. Vi har klart å rehabilitere det og løfte det opp til dagens standard. Eller kanskje vi skal si morgendagens standard, for det har både solceller, varmepumper, god ventilasjon og det fremstår som et nybygg i dag. Rehabiliteringstiltaket på Nordsæter bestod av at vi fikk nye vegger og nye tak, nye tekniske anlegg og oppvarming. Men vi bevarte bærekonstruksjonen i betong og stål, og jeg tror det er der klimagevinsten ligger.